Hallo alle sammen, hei sjef, velkommen tilbake til Hugens Hamburgerhus. Sykt hyggelig å ha dere her, egentlig. Det vil jeg si sånn helt med en gang, at det er veldig hyggelig at dere stikker igjen her. Vi er jo avhengig av kundene våre her på Hugens Hamburgerhus, og dere er jo stamkunder. Nei, vent! dere er sjefen min, det var sånn det var. Vi er avhengig av sjefen her på Hugens Hamburgerhus. Så det er veldig hyggelig at dere tar turen. Det var det jeg skulle si. Nå har vi jo inngått et veddemål. Ikke oss imellom, egentlig. Hovedsakelig så har vi inngått et veddemål med Crazy Dave, var det det var? Og veddemålet det er at vi skal kunne klare 15 perfekte kombor. Jeg har en god magefølelse, men det er så lett å bli cocky. Og da er vi ute å kjøre. Ikke bli cocky, folkens. Det er mitt life advice til dere. Helt gratis, og ikke etterspurt heller, for den saks skyld. Men vi kjører på, nå har vi 5. Og nå blir det rush-tid, da. Vi får se hvordan det her går. Men 15 skal vi klare på et eller annet tidspunkt i dag, altså. Jeg spurte jo hva jeg skulle gjøre, og har fått forslag om at vi prøver å konse litt nå, og ta denne challengen. Og så investerer vi i en aldri så liten salatoppgradering. Fordi den har jeg peiling på. Og det synes jeg er en kjempeide. Takk til my man, Double S, for forslaget der. Det var hyggelig. Så vi gjør det! Rett og slett, var det 3? Ja, det var 3. Vi tipper det var 3. Oi. Nå føler jeg at jeg har ganske god kontroll. Dette er kanskje en god kombinasjon med matvarer som jeg har nå. Det er kanskje litt dumt å si at jeg har god kontroll sånn med en gang, men jeg vil jo si det. Klarer vi 15? Kom igjen. Ja da! Stemmer det, folkens. Veldig bra jobba til meg og til dere for at vi klarte veddemålet der. Det kommer til å bli penger i kassa, cash money, til å videreutvikle Hugens Hamburgerhus. Det er jo noe jeg vil få fram hvis noen av kundene mine ser på. Så går jo alle inntekter fra Hugens Hamburgerhus, denne lille hamburgerdriften. Den biffen jeg solgte der, alle de pengene går til å videreutvikle hamburgerhuset mitt. For jeg kan jo ikke bruke, det er kanskje noe man kunne... Jeg kan jo ikke bruke noen penger på meg selv i det spillet her. Det er liksom sånn at jeg sitter og jobber så sykt hardt og får driks og får penger fra kunder og alt går liksom bare tilbake i butikken. Hva skal jeg gjøre? Sover jeg på bakrommet, kanskje? Jeg vet ikke, altså. Det er litt rart. Uforklart i spillet. Savner informasjon. Cook, serve delicious. Need more information. Og der kom godmusikken på, og da har vi klart oss et godt stykke i løpet av dagen. 21 perfekte kombor. Det er jeg fornøyd med. Jeg vet ikke med dere, altså. Litt streng sjef, men jeg er i hvert fall veldig fornøyd. Og vi smeller under oppvasken, og hiver inn litt pomfri. Jeg er alltid så redd for den farmingen der. Det føles alltid veldig tilfredsstillende, altså. Nå, for å senke den ned, så trykker jeg på ned-knappen. Og det føles som jeg har ordentlig tyngde i den knappen. Det føles som jeg virkelig senker den... Hva er det det heter på norsk? Kurv. Senker kurven ned i olja, rett og slett. I frityrolja. Det er sånn det føles. Jeg føler det skikkelig tyngde bak det. Det er artig. 3 og en juice. Ja da. Det som er så veldig greit nå, er at det er ikke så himla kompliserte oppskrifter. Det er ikke så veldig vanskelig dette her. Sånn at jeg vil si jeg har kontroll. Kan jeg si det? Jeg vil si det. Jeg så det. Jeg har kontroll. Og det er veldig deilig. Men nå snakket jeg kanskje litt for tidlig. Nå ble det rush-tid. Det var en ting jeg føler at jeg ikke gjør i denne serien. Jeg bygger ikke opp falsk stemning. Dette er kanskje mer et radioshow enn en spennende serie i et spill. Fordi jeg har egentlig ganske god kontroll. Så velkommen til radioshowet Hugens Hamburgerhus. Kanskje det er noe som kan spille på radioen i bakgrunnen på Hugens Hamburgerhus. Kanskje det er egentlig det som skjer, at dette er faktisk virkeligheten vi er i nå. At jeg står bak disken og prater til kundene. Kanskje hele livet er en drøm, og det er egentlig det som skjer. Det vet jeg. Det finner vi kanskje aldri ut av. Men det får være. Skal vi se.
du skal ha en burger, og du skal ikke ha en burger. Så i snitt så er dere to ganske normale. Nei, det blir feil. ja. Det får gå, altså. Det går fint. Det, hvis jeg ikke hadde sagt noe der, så hadde sikkert ikke noen lagt merke til at... tommel opp, folkens. Hvis jeg ikke hadde sagt noe der, så hadde sikkert ingen lagt merke til det. Men hvis en har en, og en har null, så har de jo en halv i snitt. Og det blir jo... Ja, kanskje de hadde en barnemeny i snitt, da. Det var dagens statistikk med Hugen. Hugens statistikk i hjørnet. Veldig hyggelig å ha dere her. I morgen skal vi gå over normalfordelingen. MLBCT. Nå ble jeg litt distrahert. Skal vi se. Sånn. Flott. 44 perfekte. Jeg har snakket meg bort i hele dag, og nå er vi snart ved veis ende. Det er hyggelig, det. Men det er det at hvis jeg ikke hadde merket at dagen var ferdig, eller var på vei til å bli ferdig, så hadde jeg jo acea denne her som bare det. Men nå... og dette merker kanskje... Tommel opp. Merker kanskje dere også når dere spiller spill, at hvis man er i den gode flyten, så går det bra. Da er det ikke noe problem. Men hvis man ramler ut av flyten ved å for eksempel legge merke til at man er i den i første gang, så har man et lite problem. Skal vi se om flyten holder. Jeg flyter meg videre, og du skal ha salt. Vær så god, kompis. Takk for besøket. Ja da. Vi vedda om at vi skulle klare 15 perfekte orders, og vi klarte 49. Det er jeg ganske fornøyd med. Veldig bra. Vi tjente 404 bucks med litt triks. Og nå har vi gjort 8 av 20 dager for å få det vi trenger. En stjerne. Bakt potet, new item. Ja, nå kan vi få søppelmenn til å hente, eller damer. Åja, active menu slot. Ok. Det betyr at vi kan ha flere matvarer. Takk for det. I løpet av dagen, altså vi kan ha flere matvarer på menyen. Og det er hyggelig. Og vi vant veddemålet. Her fikk vi $600. Crazy Dave, det var dumt gjort av, altså. Vi hadde stålkontroll, Crazy Dave, om jeg forteller deg. Ok, men jeg lovte at vi skulle oppgradere salaten, og jammen, Mason, skal vi gjøre... Hva er det sånn, mann? Jeg husker ikke hva som... Ja, nei, jeg prøver å referere til et eller annet, men jeg husker ikke hva det var. Så det ble ikke så veldig spennende. Ok, oppvaskemaskin, skal vi se. Dette, jeg pleier jo å spørre dere om råd, men dette innser jeg bare på. Det er ikke alt man trenger å spørre sjefen om. Jeg skal kjøpe litt brød, som vi kan gi til kundene. Og grunnen til at vi skal gi brød til kundene, det er at... Her ser vi det også, her nede. Dere ser ikke hvor jeg peker med musepekeren, men... jeg peker litt med fingeren også, for sikkerhets skyld. Men i hjørnene hvertfall nå, så ligger det litt brød. Og det gjør at kundene er litt mer tålmodige, så det er kjempemessig. Vi smeller på med en aldri så liten runde til, og nå har vi salat, og den er oppgradert, og vi har... Skal vi gå for en litt stressende runde? Vi har brus, og den er oppgradert, og så smeller vi på med litt lasagne også. Dette tror jeg blir rimelig hektisk. Nå sitter jeg og syker meg selv litt opp. Fordi jeg er ikke helt sikker på om dette kommer til å gå bra. Det er jo kanskje litt spenningselement da, som jeg har bakt inn i denne episoden. At jeg gjør noe jeg ikke kanskje har fullstendig kontroll på. Da blir det kanskje litt mer interessant for dere som ser og ser på. For det er jo noe vi snakket om i survival-serien vår, at det skal være så falske. I alle tv-serier da, så skal det være så himla spennende hele tiden. Det er alltid noen som må ut, det skal alltid løpe som kapp i en eller annen plass. Det skal alltid være... Altså, hver minste lille bagatell skal det konkurreres om. Og det skal bygge spenning rundt alt. Jeg fokuserer ikke så veldig mye på det. Som dere kanskje har merket på denne kanalen. Og på Hugen Spiller. At det trenger ikke være så himla spennende. Jeg har det egentlig fint når det er lite spennende. Og jeg vet ikke med dere, men jeg pleier å se på YouTube-videoer litt sånn sent på kvelden. Så jeg prøver å slappe av før jeg går og legger meg. Og da er ikke jeg så veldig interessert i å bli så gira og så anspent og hele pakka. Så det er meg da. Jeg vet ikke med dere. Når er det dere ser på YouTube-videoer egentlig? Vi legger det ut sånn i ett, ja. Men... Oi. Large water with ice. Men ja, når ser dere på videoene våre? Det er spennende. Ikke bare våre, generelt også.
Det er sånn som er veldig morsomt for oss hvite. Skal vi se. Large cola with no ice. Det skal du få, kompis. Vi sparer isbitene. Skal vi se. Oi, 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 oi. Sånn. Merker vi at de er mer tålmodige? Jeg merker ikke det. Men kanskje dere merker det. Dere har jo, hva skal man si, litt mer oppmerksomhet til overs. Dere trenger ikke følge med like mye. Ikke det at jeg vil snakke ned deres innsats, altså dere gjør en kjempeinnsats her. Dette er et samarbeidsprosjekt. Vi har bare fått fram. Det skal jeg ikke ta fra der. Skal vi se. Her, ja. Ok. Og nå føler jeg sklei litt på knappene, men jeg tror det gikk greit. Tea with ice and flavor blast. Okay. Der tok jeg det ganske rolig. Og jeg tror det var lurt, fordi jeg håper jammen meg på å gå på en liten smell her. Sånn. Da har vi 21. Perfekt. Jeg er ganske fornøyd med det. Det er dumt at vi ikke kunne bedde med Crazy Dave, men han må få seg en jobb til, han, for å betale for alle de pengene han mistet. Når han vedda med oss om at vi skulle klare noe som vi hadde klart hver eneste runde så langt. Så det er fint. Men sant, det skal du få, kompis. Ok. Nå er det ganske rolig her. Nå er det veldig rolig. Jumbo with ice and flavor blast. Ok, det er sånn halvannen liter greia. Det er fint. Ja, ja. Each to his own, som man sier på det internasjonale språket engelsk. Ellers så kan jeg meddele om at jeg nå holder på å nyse. Men det tror jeg klarer meg. For det er sånn som ikke tar seg så veldig godt ut på YouTube, tror jeg. Høyvitte nys. Dette er litt sånn når man jobber, jeg vet ikke om dere har jobbet i for eksempel på diverse burgersteder i det virkelige liv, eller om dere har jobbet i butikker, men dette er jo litt sånn når det er i stille perioder, da småprater man litt. Vi er jo litt annerledes på Huggins Hamburgerhus, for vi småprater jo hele tiden. Det er i hvert fall målet. Og dere som sjefer blir jo kanskje ikke fornøyd hvis jeg ikke småprater heller. Jeg vet ikke. Kanskje noe vi skulle prøve en gang? Kanskje ikke. Sannsynligvis ikke. Oi! Nå la jeg akkurat merke til at her har vi jo en annen dressing. Fordi vi oppgraderte jo salaten. Oi, oi, oi. Det... With no ice and flavor blast. Ok. Det var dårlig formulert. ok. Jeg tror ikke det går an å si det sånn, egentlig. Jo, det gjør sikkert det, egentlig, men det var veldig forvirrende. Jeg ble litt satt ut av det. Det skal ikke så mye til å sette meg ut, så dere kanskje skjønner. Men der ble jeg altså litt sat out, kan man kalle det. Ok, igjen. Medium til is, nå er vi back on track. Legger dere merke til, forresten? Kanskje dere ikke har sett på tidligere episoder, men legger dere merke til, forresten, at jeg har skikkelig koll på den brusen, da. Skikkelig koll, altså. Det er helt fullstendig vilt hvor mye koll jeg har. Og ser dere hvordan jeg serverte de også samtidig. Det er jo noe man kan gjøre mens man tar oppvasken, for det er ikke like gærlig, men jeg tror ikke jeg burde gjøre det mens jeg tar ut søpla. Det... My cheese, bacon... Ok, så det er ingen som skal ha den nye dressingen. Hva er det der, ja? Det er også noe eller en cheese, bacon... Kanskje jeg har servert med det tidligere i episoden? Jeg vet ikke. Det kan jo dere fortelle meg. Det er litt morsomt. Ok, greit. Fint. Jeg føler jeg drar å snakke om noe, men nå har jeg jammen meg glemt det. Jeg håper det ikke er så farlig. Men dere tilgir meg nok, kjære fantastiske mennesker. Large grape with ice and flavor blast. Nå går det så unna, ass. Nå går det så unna. Det er helt vilt. Ok. Kompis, det skal du få. No problem. Han ser litt sliten ut, men han har lurt glis på lager også. Han er ikke ferdig med dagen, han skal ut på byen. Sånn, men ikke klarte han å trekke ned do. Men det var lov. Det er ting vi er flinke til her i livet, og så er det ting vi ikke er flinke til i livet. Jeg, for eksempel, er flink til å trekke ned do. Så det kan jeg hjelpe til med. One meat patty.
Det skal du få, kompis. Og det var det, var det alt? Ja. Da bare sitter vi her og tvinner tommelpotter og venter på at den blir ferdig. Det var ikke så veldig mange tvinn vi rakk der. Og så serverer vi den. Takk for i dag, kompis. Det var jammen meg en perfekt dag til. 48 kunder, vi rakk en mindre enn forrige runde. Men det var lov. Vi kan oppgradere nachos. Vi kan kjøpe råttgift. Vi har fått to mysteriske billetter. Og her står det mer om mysteriske billetter. Og jeg får egentlig bare spørsmål i retur. Så det hjelper ikke så mye. Takk skal du ha, Chef Risotto. Det kommer til å gå nedover, de pengene dine. Ok, folkens, da trenger jeg litt råd igjen, ja. Vi har plass til flere matvarer. Denne maten får vi ikke før vi har en stjerne til. Men vi er snart der. Men her trenger vi altså, kanskje vi skal kjøpe noe. Kanskje vi skal oppgradere noe. Eller kanskje vi skal kjøpe litt utstyr. Oppvaskmaskin, søppeltømmere, råttgift. Det betyr altså, jeg slipper ikke å gjøre det, men jeg trenger ikke gjøre like mye av det. Jeg tror det blir sånn cirka halvert. Ja, det står det her også. Så det er greit. Ok, folkens, men sykt hyggelig at dere stakk innom Hugens Hamburgerhus. Ta gjerne og legg igjen en like på videoen hvis dere synes det var hyggelig. Og for dere som er nye på kanalen, eller har fulgt med en liten stund, men ikke har abonnert enda. Vi setter veldig pris på om dere abonnerer. Det er sykt hyggelig, og dere som har gjort det allerede. Takk skal dere ha, vi elsker dere. Vi elsker også dere som ikke har abonnert, da, bare det jeg har sagt. Men dere har fremdeles lov til å abonnere. Og husk å fortelle meg hva jeg skal gjøre videre. Og så, hvis dere har lyst til å følge oss på diverse, den jungeren av sosiale medier som finnes nå, så ligger det i beskrivelsen under. Ha det bra!